Erlend, grattis med ny kontrakt. Takk. Hvorfor har du valgt å skrive under på en ny kontrakt med Rosenborg? Hvorfor har jeg gjort det? Hvorfor ikke? Det her har vært hjemmet mitt i mange år, og føler meg veldig trygg og happy her. Det er stort for meg å spille Rosenborg, og det har lyst til å fortsette med litt. Du sa det litt nå, men hva betyr Rosenborg for deg? Det betyr alt da. Jeg har kommet som 14-åring til akademiet, og ja. Jeg har vokst utrolig mye, både som spiller og som person her, og da prøver vi litt til. Du har vært her i over 10 år, som jeg sier, kom som ung gutt, har spilt nå 127 kamper for Rosenborg. Beskriv litt reisen fra du kom hit som ung gutt til i dag. Ja, det har vært litt av en reise. Jeg har vært med på veldig mye. Akademitiden var fantastisk. Det er da du går fra å være en gutt til å bli et talent. Og kom litt inn i den proffe hverdagen, og så kom jeg etter hvert opp på A-laget, og da var det jo seriegull på seriegull, og gruppespill på gruppespill, så jeg har fått være med på det, og så har det vært noen litt tøffere år etter det, som jeg også har vært med på. Og så føler vi at vi snudde litt trenden i fjor, og da synes jeg det er lett å forlenge, fordi jeg har lyst til å være med på oppturen igjen. Du sier litt om det, du kom opp på A-laget, men som bare vant og vant. Du fikk med seriegull og cupgull der, og så ut noen år blant annet i Bodø/Glimt på lån, og så tilbake igjen. Og fra 2020 så har det virkelig blitt en bærebjelke på laget. Kan du si litt om den reisen? Ja, nei, altså, jeg føler jo at jeg var bra før jeg gikk på utlån også, men de to utlånene til Glimt gjorde mye for meg. Da ble jeg litt mer voksen og litt mer robust, og når jeg da kom tilbake i 2020, så var det for å bli, og for å løfte opp Rosenborg igjen. Og det å løfte opp et lag som har slitt litt, det tar tid, men nå føler jeg og tror jeg at vi sammen som klubb har klart å få litt tro på det, og vi skal prøve å utvikle oss enda mer i tida som kommer, og så blir det spennende. 2022 var et opptur av et år med Kjetil og Geir, men vi samler jo ikke på bronsemedaljer. Hvordan ser du på utviklingen som vi skal ta med oss videre her? Jeg tror det viktigste vi klarte å gjøre i fjor, eller 2022, da, var at vi fikk samlet klubben, vi fikk samlet byen. Jeg tror det er optimisme rundt omkring i Trøndelag, og folk tror på oss, og så er vi fullt klar over at det er masse utvikling som måtte fortsatt, og Molde og Glimt blir ikke noe svakere, så vi er bare nødt til å fortsette å utvikle oss hver dag, og jobbe steinhardt, og så er alt mulig. Men hvordan har 2022 vært for din egen del, med tanke på at du har fått et posisjonsbytte, først fra ordinær, kan du kalle det, høyreback til wingback, og så litt mer inn som en sidestopper. Hvordan ser du på den utviklingen for deg? Ja, det var litt mer omstilling enn jeg hadde sett for meg, egentlig. Litt sånn, føler jeg var litt halvveis frem til i sommer, og slet litt med å finne meg selv. Og så begynte jeg å spille stopper da. Jeg synes det passet meg egentlig bedre, sånn som vi fremstod da, og får brukt litt mer av mine styrker, og så er det noe å bygge videre på, men jeg har fortsatt ambisjoner som back, og så får vi se om det er. Mine ambisjoner som back blir oppfylt som stopper eller som wingback her. Og så var du var på banen i samtlige 33 kamper vi spilte i fjor. I år med full kraft så er det jo to cuper og serie og gruppespill i Europa hvis vi når så langt. Og da blir det jo bortimot 56 kamper. Hva tenker du om det å kanskje skulle få full kraft da, og få en maksesong med masse kamper? Det som er mye mer enn i fjor? Ja, nei, for min del så er målet å være tilgjengelig til alle matchene. Om det er 30 eller om det er 50, det er samme. Og det artigste vi gjør er å spille kamper. Så vi skal selvfølgelig gå for både Europa og cupen. Og tippe at vi får 30 matcher i serien. Men nei, da, det skal bli spennende. Hva er ambisjonene da, for 2023? Altså, ambisjonene er jo at vi skal ta nye steg. Som du sa, vi samler ikke på bronsemedaljer, men jeg tror vi skal ha fokus på å jobbe steinhardt og utvikle oss, og så vil resultatene komme deretter. Hva skal til for å vippe Molde og Bodø/Glimt av tronen, som tross alt dessverre har hatt et hegemoni de siste årene? Det er steinhardt arbeid hver eneste dag. Enkelt og greit. Ja. Ja. Da skal du straks i gang med det steinhardt arbeidet. Hvordan ser du på den oppkjøringen som starter nå, bare om noen dager?
Jo, det blir helvete sikkert. Det er jo tøft og tungt, men det er jo artig. Og vi skal bare fortsette å bygge videre på det vi startet på i fjor, og så tror jeg vi skal være klar i mars eller når det. April.